Hvor var vi? Jo, selvfølgelig. Denne høydemåleren vår. Når vi leser av på den fjelltoppen at vi er på 1200 meter, så kan det hende at det er 1199, 1198, 1195 eller 1205. Men vi sier at høydetoppen var, at det var høyest verdi vi målte var 1205, så sier vi høydetoppen er 1205. Så det er greit. Altså, vi må skrive et annet sted. Avvik pluss minus 5 meter, for det er det høydemålene måler for. Vi kan ikke korrigere for det. Vi vet ikke om vi står på 1205, eller om vi står på 1200, og det er en feilmargin på 5. Så problemet er, vi har laget dette programmet her, får det problemet på største høyde? Nei, sier han. Anders er enig i det? Ja. Det her får vi problemet der? Nei. Symstigning? Ja, vi får det fordi at vi regner det her som en stigning. Så vi står i ro, drikker kaffe, spiser matpakken, og høydemålene teller oss da 50 minutter eller hvert minutt at vi har forskjellig høyde. Og etter vi har tatt den times pausen, fint vær, flott utsikt, drikker ikke kaffe, så går vi videre for å registrere 100 ekstra høydemeter på turen vår. Det er feil. Så hva fikser vi den? Vi kan skru av GPS-en, men det er også når det går på de feile registreringene. Det vi gjør, er at vi sier her, ikke registrere stigning på mindre enn 5 meter. Vi kan egentlig si 6 meter siden feilmarginen er 5. Men vi kan gjenskrive 10 der da, så vi har litt å gå på. Så det betyr, men vi må være litt lur, fordi at, la oss si at den første høydemålingen vi har i vårt tilfelle her, vi kan lage en liten fil av det her da. Si at vi har kommet et stykke opp i bakken. Og vi måler en høyde på 110 meter her. Neste høyde vi måler er 109 meter, så måler vi 112 meter, og så måler vi 120 meter. Vi starter med den målingen der. Den stigningen der på minus 1 meter registrerer vi ikke. Heller ikke den herfra til hit, på 2 meter. Men merk at vi bruker den som utgangspunkt. For ellers får vi ikke registrert noen stigning i det hele tatt. Sånn, hvis du går sakte oppover, så er det 5 og 5 og 5 meter vi aldri ser ned. Så den ignorerer jeg. Den ignorerer jeg. Den har hatt 10 meter. Da registrerer jeg. Så hvis vi startet her, aller første verdien på filen, sier vi startet på 100 meter, og den vil jeg starte korrekt. Så er det 99, så er det 105, så er det 110, så er det 112, så er det 115, så er det 113, og så er det 125. Da starter vi med den, ignorerer den, ignorerer den, der legger vi til 10 meter. Hva er det vi husker nå? Jo, nå husker vi den. Den siste vi registrerte. Prøver vi med den. 2 minus 10, for lite. 5 minus 10, for lite. 3 minus 10, for lite. 125, 15 meter, den ligger fredig, så husker vi det. Så på den måten så får vi riktig stigning. Innenfor 10 meter. Hvis det neste siste punktet før du når toppen, da er det 110 meter, så er det bare 3 meter igjen opp til toppen. Ja, da blir det registrert 110. De siste 3 meterne blir ikke registrert. Men det høyeste punktet vi liker vil være på med de 3 meter, selvfølgelig. På høyeste punktet tar det bare det høyeste avleste. For du vet ikke om det høyeste, du vet bare at det kan si det høyeste punktet er 1213 meter. Så du fikk bare registrere stigningen til 1210, det er greit, det godtar vi sånn.
Når du står på 1213 meter, så vet du ikke om høyden er 1213 meter, eller om man er, som jeg sa, 1199 eller 1208 eller et eller annet sånt. Så du må bare registrere den verdien du har, den høyeste. Ok, så nå har vi fikset den og den. Vi må bare passe på at vi registrerer ikke småverdiene. Størst oppoverbakke, det er veldig enkelt. Når vi registrerer en ny stigning, så sjekker vi på denne og denne, og det registrerer vi bare hvis det er 10 meter forskjell. Så med den lille fiksingen i programmet, så har vi løst problemet. Og hvis vi går inn i selve koden, skal vi se, høyde, greit, laveste høyde, det siste høyde større enn 0, så legger vi inn stigningen, det er greit, da legger vi inn den siste verdien. Hvis det ikke er første gang, for siste høyde er lik 0, bare første gang. Stigning er høyde minus siste høyde. Er det stigningen større eller lik 10? Mindre eller lik minus 10? Og så skriver vi inn en melding her. Vi må sjekke om det her virker nå da. Nå må vi... Ja, det var en tekstfil her, ja. Jeg gidder ikke legge inn flere. Skal vi se om det her virker noe da. Ja, grunnen til at vi får den er at helt på slutten det er vel stemmer nok det her i forhold til de utoverien vi hadde, men vi skal se på hvorfor vi får den, eller 241 meter.
Og det tror jeg er fordi at det skal vi egentlig ikke registrere med sånn i 10 bosser fra her. Hvorfor får vi en meter på stigningen? Ja, for det er starthøyden. Hvis det vi kan kjøre det her og se hva som skjer. Vi lurer det på hvorfor vi fikk denne ene meteren der. Men det er nok på grunn av starten, skal vi se. Der leste vi en høyde på 100 meter. Den legger vi inn i siste høyde, så nå er den 100 meter. Så klart, hvis den var 98 meter, så kunne vi få noen sånne OD-verdier også. Her regner vi ut med stigning. Og den er på minus 2 meter. Er den større enn 10? Nei. Er den mindre enn minus 10? Nei. Åja, der gjør vi en feil. Det var akkurat det jeg sa jeg ikke skulle gjøre. Den må vi ikke gjøre der. For da kan jeg risikere at jeg aldri får noen høydemeter hele tiden. Det var det jeg sa i sted, sant? Den må vi gjøre bare hvis vi registrerer, ignorerer alle andre høyder. Ja. Det var godt jeg mistenkte enda der. Fordi at problemet er at hvis jeg, det vil gjøre at dersom høydeforskjellen er mindre enn 10 meter, så ignorerer jeg høyden. Jeg later som jeg ikke har vært i tide i det hele tatt. Det er poenget mitt. For ellers kunne jeg risikere at hvis høydene var 100, 101, 102, 104, 106, for en null stigning. For jeg sammenligner bare den og den, den og den, den og den. Men jeg vil sammenligne den og den. Så jeg må huske den. Så når jeg registrerer den, så må jeg huske den, så må jeg huske den. Så bare ignorere de verdiene mellom. Så nå virker det her. Jeg vil ikke engang kjøre det. Ha, det var jo veldig lurt. Det var litt for optimistisk her, da. Hva er det som er det, Ola? Man går selvfølgelig aldri inn i dypen. Man går ikke inn i dypen første gang. Riktig, det siste høyde er... Ja, så gjør vi det sånn. Det er så feil at det kommer aldri inn dit, for aldri registrert noen siste høyde. Altså poeng i sted, så første gangen, er siste høyde større enn 0? Nei, sier han. Derfor la han ikke, det ga ikke noe verdi til siste høyde, så får jeg aldri verdi på den. Nå da. Oi. Du begynner, kjenner vi for. Kan? Kjenner vi for. Hvor mange for, men jeg stiger ganske mye, altså denne rett, denne rett, denne rett. Største bakke, vi har noe tull med stigning. Uff, sånn holder jeg på ofte, skal vi se. Nei, vi kan jo kjøre det, altså vi kan sikkert forklare det, men jeg får kjøre en gang til. Jeg tror det skal være unødvendig. Jeg setter den til 0 her, sånn, ok. Hva skjer første gangen? Vi leser en høyde på 100 meter. Høyest nå blir 100 meter, og lavest blir 100 meter. Det er greit. Sist til lyk 0. Åja. Jeg var litt for kjapp. Det er minus 99, og ikke 0, som varsler at i første gang. Og hvorfor det? Jo, for 0 kan være en reell høyde, så høydemålet er nesa.
Da får du gjort den. Da virker alt sammen. Yes. Så når jeg sitter her og programmerer, som dere ser, så har jeg en idé for hva vi gjør. Og så programmerer jeg, og så roter du til, fordi du er litt for kjapt. Men da er test veldig viktig, og debugging viktig. Så det gjelder å lage litt komplekse tester, slik at du klarer å luke ut feil på. Men nå virker det. Dette var jo bare bagatell, at jeg trodde det var nå. Men poenget er, første gangen så må vi sette høyden, eller så setter vi høyden kun dersom det er 10 meter forskjell. Dessverre er virkeligheten ofte sånn som det her. Det er ofte ikke helt enkelt, og det skal vi se på i neste oppgave. Fartsmåling. Her skal vi løse i fellesskap. Vegvesenet har satt opp 2 fotobokser. Her er veien. Her er boks 1. Her er boks 2. Avstand mellom de er A. Fartsgrensen på stedet er F. Her registrerer vi dato pluss tid, regnummer. Her registrerer vi dato pluss tid, og regnummer. Og det legges inn i en tabell, og det legges inn i en aksess-tabell. Og så står det her at... nei, det står senere. Yes! Vi skal beregne gjennomsnittsfarten. Og er den større enn 60 pluss et avvik på 3, 63, så skal vi putte bilnummeret inn i en... og farten, og datoen, inn i en fil, slik at man kan sende ut bøter til disse her bilførerne. Det må være sånn program som Vegvesenet har. A og F kan gis som input i egne felt i skjemaet. Ok, så vi skal ha et utgangspunkt her. Der skrev vi fartsgrenser og avstand og finn eller registrer fartsoverskredelse er knappen. Så setter farten på bare 60 og avstand. Hvordan finner vi fart? Nei, jeg skal huske. Fart er strekning delt på tid. Så hvis... og da vil tiden... da vil det være S delt på V. Så hvis strekningen er 10 kilometer, i vårt tilfelle her, i ett eksempel her, og farten er 60 kilometer per time, da kommer vi ut til at tiden er 1 minutt. Nei, 10 minutter, hva? For en time er 60 minutter. Og 60 delt på 60 er 1, og 10 delt på 60, da får vi 10, og vi står tilbake med en minutt, kilometerne forsvinner. Så på den strekningen, så bruker du mer enn 10 minutter, så alt 10 minutter er mer, så alt greit. Bruker du mindre enn 10 minutter, så er det en fartsoverskridelse. Så
så skal vi hensyn egentlig dele på 63 kilometer, så vi skal ta hensyn til. Men det er cirka 10 minutter som er den grensen der. Så vi må putte den formen inn for regnet ut hjemme. De to tabellene er så store at vi helst ikke vil slå de sammen. Så vi skal lage et program som leser begge samtidig. Men vi kan sortere dem. Vi sorterer selvfølgelig på registreringsnummer. Så langt vil dette være greit. Men her sier jeg, er det spesielle ting vi må ta hensyn til her? Og da legger jeg inn, da skriver jeg, vi må ta hensyn til. Jeg hater sånne program som registrerer mine. Jeg gjør sånn, så de ikke. Men det går an å sette det vekk. Jeg husker ikke hva de gjør igjen. Vi må ta hensyn til. Ja, hva skal vi ta hensyn til? Det jeg tenker på nå, er det før vi setter i gang, så må vi liksom tenke i problemstillingen. Ok, først. Hvordan vil vi løse det her i det enkleste mulige tilfellet? Jo, vi får, hvis vi tenker oss, bil. Her. Greg 1, så står det UR, 1, 2, 3. Greg 2, UR, 1, 2, 3. Og så står det en dato, tid her. Så det er en dato, tid her, og så ser vi på det, antall minutter må vi regne ut mellom de to, og hvis det er mindre enn 10, så gir vi en bot, eller putter det i, regner vi farten, nøyaktig fart da, putter det, i botlisten da, et eller annet sånt. Det er standarden, samme bilen, vi målte i boks 1, vi målte i boks 2, vi vet at det er, det enkle eksempelet, 60 km time fartsgrense, det er 10 km mellom de to boksene. Hvis han bruker mer enn 10 minutter, da har han kjørt saktere enn 60, bruker han 10 minutter han kjører 60, bruker han mindre enn 10 minutter han kjører fortere. De er 3 km skal vi dytte i formen senere. Men, så må vi tenke på spesialtilfeller, for alltid sånn ute i verden, det hadde vært kjempefint hvis alle gjorde akkurat sånn som vi ville. Men i den forrige oppgaven hadde vi et spesialtilfelle at høydemålene ikke var helt korrekt. Vi fikk litt fluktering i verdien, altså måtte vi rotere det. Men hva slags spesialtilfeller kan vi ha her? Bil, kjære forbi den andre bilen, det er ikke sant? Ja, riktig. Da skal vi skrive det, forskjellige rekkefølger. Ja, det var en. Bilen kan ikke ringe av før den kommer om til neste plass. Ja. Legen. Ja, men ujevn kjøring, den, det kan ikke vi gjøre noe med. Det gjennomsnittsfarten vi tar dem på. Så du kunne kjørt i 180 her. Og så stoppet du og tatt en kopp kaffe, og så kjørte vi da. Så hvis jeg hadde en kafé her, så ville jeg satt opp et skilt, fast bot, 3006, eller kaffe og svele,
150. Men det er flere hensyn her. Den motsatte den. At den svinger inn på veien, for å se at kun bort stod. Ja. Han kan svinge inn på veien, eller snudd, eller et eller annet. Sånn. Så snu og så kjører gjennom boks 1 to ganger. Så. Ja, men du blir jo tre biler bare ene veien, så andre veien. Du... Nei, men ja, ja. Altså, ja, da, da det er det viktig. Ja, da, det er riktig feil. Ja, riktig, det er viktig der. Ja. Jeg tenker på boks 1 eller boks 2. Flere ganger. Vi skal gjøre sånn, jeg. Las fra begge veier. Nei, men du kan snu og kjøre tilbake. Men egentlig vet du, vi trenger ikke ta hensyn til det tilfellet her. For det er... Altså, det du nevner, det er litt interessant. Nå har vi et lite problem her. Det er 30 veien på. Og her står boks 1, og her står boks 2. Og så har vi han gjøken her. Han kjører sånn, snur, kjører tilbake, og så passerer han en gang. Det er det du mente, sant? Og da får vi i tid vår. En pille får vi U er 1, 2, 3. Tidspunkt, U er 1, 2, 3. Nytt tidspunkt. Men det er egentlig programmessig, tror jeg, uten å være helt sikker, at du har passert boks 1 og ikke boks 2. Ja, det begynner nye forseringer for hver gang du passerer boks 1 sent. Så det må da være en tidsgrense, og det er at den blir annullert. Ja. Ta men du vet hva, jeg skriver opp det du... Nei, jeg synes du er inne på et punkt her, jeg, altså. Jeg vet at noen styrer mye mye felt og snart. Nå er det ikke steg som blir fremover der man styrer og så tilbake igjen. Ja. Nei, altså... Det er litt komplisert, det er fordi at... Jeg bare tenker, kan, altså, vi tar disse problemer. Jeg husker ikke hvordan jeg hadde vært min gamle vinner skulle slått det av for 2 sekunder, men her må jeg lete på hvordan jeg kan slå det av. Det første gjør vi alle på gang, ja. Når jeg går bak og sånn, skal en alge peke ut alt. Det er et outlook-sak, så bruker jeg snitt. Det går ikke an å redigere en mailadresse. For enten får du vist ingenting, eller så får du vist hele. Du kan rette bakenifra. Men jeg sendte en mail til Anders at, og så var det en lang adresse. Og så fikk jeg den tilbake igjen, ukjent. Å ja, det var mail at. Han heter jo Anders, han fyren, tenkte han hadde sin egen. Og så skulle jeg rette Anders til mail. Jeg måtte klippe den der fra Outlook over en notepad, og rette Anders til mail, og klippe den tilbake. Og det er typisk, jeg har ikke gjort en brukertest, for det er ofte det at du vil redigere en bit, sant? Du kan skrive en komma i stedet for krøll, punktum, et eller annet sånt. Men Outlook er ikke spesielt kort program. Det er mye Microsoft som er, noen Microsoft er veldig bra sånn som Word. Kjempebra system. Og så har en sånn Excel og PowerPoint og Outlook, sånn halvbra. Selv om en ny Outlook er mye bedre enn den gamle. Ok, så er det flere spesialtilfeller. Hvis dere kommer på det neste, så tror jeg da vil jeg innstille på å gi dere A nesten uansett hva dere gjør på resten av oppgaven hvis dere er eksamen. Jeg gjør det tid også. Ja. Men det var, dine er også viktige de her, for at vi må ta hensyn til det. Det har noe med tid å gjøre. Vi har en dato her, tidspunkt. Det er 2. Og vi har tidspunkt
1. For å finne tid du har brukt, så tar vi tidspunkt 2 minus tidspunkt 1. Hvis det er ved midnatt. Hva? Hvis det er ved midnatt. Midnatt takler vi. Vi må ha et program som takler oss og regner over midnatt. Vi må ha med dato. Det er viktig. Vi kan ikke bare ha tid på dagen. For det kan jo enda være en uke siden du kjørte forbi. Og så snudde du og kjørte tilbake, og så kommer du, som du sier, passerer andre gangen, så får du bort. Først etter slår jeg med den totale ånd, og sommer- og vintertid. Riktig! Det får du nå. Vinner på det på eksamen. Hvis, selvfølgelig, og hvis du har passert 28. i 10. Jeg tror ikke du kom på det selv hvis det ikke var nett og skiftet. Klokken 13. Da setter du klokken 02.30. Det var boks 1. Boks 2. 28. i 10. 13. Klokken 02.35. Vi ser du på 5 minutter. Kjørt 120 km i timen. Du får en sabla bot. Så protesterer du. Nei, ser du. På en strekning der. Jo, ja, jeg passerte det. Men det var jo ikke i... på det tidspunktet her. Sånn, du har stoppet, tatt en koffer eller et eller annet. Jeg klarte å få registrert denne. Så her har klokken vært 3.35, for du tok kaffe i ventetiden her. Du var så trøtt, du stoppet, tok en pause. Og så kom det klokken 3.35. Og så tok klokken slått tilbake igjen. Sånn. Nei, det var ikke litt ulogisk, for den må nok være før. Den må nok være nok, altså 01.55 da, rett før klokken 2. Og så 01.59, sier vi. Og så passerer du 03. Nei, det er 03.04. Passerte du, og med den omgjort 02.04, og altså sier det i 5 minutter, og da blir det bort. Sånn er det. Så vi må takle dere. Hvis vi ikke takler deg, så vil det en eller annen gang, programmet virker helt fint hele året, mens vi det sånn skifter der. Selvfølgelig alle fartsyndene som kjører grøst på våren, og det samme tid, så kjører vi 20, de får jo da på en time ekstra, så de slipper fint unna. Men det er det ingen som klager på. Men det er ingen som sender inn, du er kjørt under 20 for igjen av gjennomsnittmåling og fikk ikke bot. Her må det være en feil. Nei, den klagen kommer aldri. Så poenget er at plutselig en høst etter programmet har virket lenge, så kommer det tilfelle akkurat sånn her. Men må du kjøre vinter- og sommertid på en sånn klokke som den er egentlig? Riktig. Det, altså, løsningen er selvfølgelig at vi registrerer GMT eller et eller annet sånt. Men når vi skal skrive ut datoen når du passerte, så kan vi ta med sommertid og sånne ting. Så det er løsningen. Vi må ha en annen tidsangivelse. Slik at vi slipper å blande inn det. Yes, men da er vi kommet et dykke lengre. Men vi må løse disse problemene her. Altså, ideen til løsning det er vel en faktor det som kommer inn vilje hvis det skal være realistisk da. Og da må jeg nå være en fremmargin. Da tek hvert år 10% er en kvart. Ja, altså vi har fremmargin. Vi skal ta med den. Altså, at du, det vi egentlig gjør med at vi
I hvert fall så har du lov å kjøre 63 uten å bli tatt i 60, altså de godtar. Så det, det er jo det samme her, det er feil i de justeringene i fotoboksen og tidspunkt og sånne ting. Men vi må jo selvfølgelig fortsette at klokkene går rett i begge disse her boksene. Og vi går ut fra at vi registrerer da tidspunkt slik at vi ikke registrerer GMT eller noe sånt, så vi slipper det problemet med sommertid. Så det gidder vi se mer på i det. Men standard løsning for oss. Så T, regg 1 og regg 2 på bilnummer. Sånn. Nei. Kan vi gå sånn fortløpende gjennom begge filer? Det kan vi egentlig ikke gjøre. For det er ikke sikkert at det bilnummeret finner i regg 1, at det i det hele tatt finnes i regg 2. Kan jeg sortere på tid? Jeg kunne jo tatt, jeg kunne sortere på tidspunkt. Det blir jo feil hvis det hadde vært med forbikjøring. Jeg bare tenkte jeg også, ja. Sorterer på tidspunkt, så da vil boksen registrere når en bil kjører forbi boks 1. Men jeg vil også registrere tidspunktet når neste bil kjører, hvis en annen bil kjører på punkt 2. Ja, nå har vi to forskjellige filer. Nå ser vi, som eksperiment, tar jeg igjen og sorterer på tidspunkt, stigende. Det er mulig at det er en god idé, altså jeg forsøker bare for å forstå om det er en god idé, så la oss lage noen eksempler. Og så er det problemet med selv datoen og tidspunkten og sånne ting. Så vi fikser eksempelet. Vi ser at i vårt testeksempel, så tenker vi litt. Vi ser at regg 1 og regg 2 UR 1, 2, 3 klokken 100 UR 1, 2, 3 klokken 110. Vi bare regner minutter. Vi sier de har en felles sånn klokkegreie og regner minutter fra 1. januar 00 eller et eller annet sånt. Så slipper vi å tenke, vi skal selvfølgelig fikse det til slutt. For du vil ikke ha en fartsbot der det står at du har passert denne bommen klokken 114. Nei, du vil ha et dato og tidspunkt, sant? Men vi, i vårt eksempel, for å ta logikken i programmet, tar vi vekk alle sånne unødvendige støy, altså hot, sånn som at det er dato og tid, vi sier her. Så har vi ZE2. Den passerte regg 1 i tidspunkt 100 også. XY5 passerte i punkt 112. Så har vi, så sett i et innertid i her. Så tar vi en ny UR. La oss si at UR'en er 1. 110. Og så finner vi UR1 med 120. Nei, det blir litt for enkelt. Vi kan ta... her kommer det lyd. XY1 114. Ukjent bil, har jeg ikke sett før. Så kommer UR1 med 120. Så kommer... UR2 med 112, UR2 er vi heldige, her kommer en 135, og så videre.
En måte å gjøre på er å plukke ut den og så finne den i den filen her. Og si han har brukt 10 minutter. Z er 2, finnes ikke her, glemmer. U er 1, finner vi her på 110, den finner vi her på 120. Hva hvis U er 1 også ligger her på 120, 140? Altså han har passert den to ganger på den en gang. Da finner vi den her på 120, 140. Vi må ta den minste. Vi må koble sammen i to. Han har passert den boksen. Der har han kjørt tilbake og passert boksen en gang til. Men det er etterpå. Vi har ikke noen annen måling. Så hvis det er to like, hvis han har flere passeringer i boks 2, så vi husker her, er flere ta den første etter boks 1 passering. Det kan jo hende at han passerte, vi har en UR1 på 90. Men han kan ikke passere boks 2, så det må være en annen passering for dagen i forveien eller etter. Så vi må koble den med den UR1 som er større enn 120. Ok, så U er 123. Ja, nå skrev jeg 120. Nei, vent litt. Ja. Nå har jeg hoppet litt. U er... Den finner vi der. Forsiden er det... nei, det var U er 1. Nei, sånn må jeg gjøre. De to kobler jeg sammen. Jeg har fått 10 minutter. Z er 2. Finnes ikke. U er 1, finnes her og her, den er forskjellen 10 minutter, og her er forskjellen 30 minutter, men jeg tar den minste, så den kan jeg gjøre. Du har jo den øverst også der på 2. Ja, U er 1 på 90, der er det minus 10, den elimineres også. Da har vi tatt alle tilfeller uten det tilfellet her. U er 1 har passert, nå er vi det tilpunktet vi ikke er realistiske, men la oss si 115. Hva gjør vi da? Det er det tilfellet, altså nå har vi tatt det tilfellet der, der, ikke den første her. Det er riktig ekte bokser. Men, nå har vi flere passeringer av boks 1. Nå er det her vi ser på UR1. Så han roter så mye her i UR1 at du bare avskylter den mye. Han tar U-svinger masse annet. Men hør her, passerte ved tidspunkt 110 og 115. Og her ved 120 og 135. Det er ikke mulig. Nei, det må jeg spørre oss, er det her realistisk? Han kan ikke få til det her, altså han kan ha kjørt. Det er en mulighet da, at han har passert boksen her, tatt en U-sving, passert boksen en gang til, og så passerer han den på 20 minutter. Alternativ, kunne han passert den med 110, passert den med 120, men da kan ikke han passere boks 1 der. Den eneste muligheten her, er at han har kjørt
box 1 her, han har kjørt sånn. Box 2. Han måtte til en, han måtte sikkert til en klikken der borte, men han hadde vært en på 140. Ja, han har på riktig snøket ut, han har passert den også. Nei, vi tar faen sertifikatet, så løser vi det da, for evig alltid. Men altså, når vi lager programmet, så bør vi må tenke på sånne ting som det her. Det kan være plausibel, det kan være veiarbeid og andre ting som gjør at folk kjører på den måten der. Eller ungdom i universitetsspinn. Man går i spinn med fastboksen, blir lest to ganger. Kunne man ikke hatt sånn at når du registrerte et nummer, så på en måte ser man om det nummeret finnes fra før da, på reg 1, og så eventuelt slipper det gamle? Ja, det er en måte å gjøre på. Du leser at du sletter, men hva er problemet? Vi er jo litt av det samme her. Det er bare en mulighet han har plassert på den måten og på den måten der. Så en måte å gjøre det på, er det som du sier. Du passer på at du har bare rene nummer her. Du sletter når du er... Ja, du må egentlig slette når bilen har passert. Det er lovmessig. Du skal ikke blå oppbevare disse dataene. De skal kun brukes til fastmåling og ikke til andre ting. Så når du har passert boks 2, vil enten registrere til bot, eller så blir alle data slettet. Og som du ser, en, det er ikke noe dum idé det er å rydde i filen, slik at vi hele tiden sletter hvis vi finner et nummer. Det er alltid siste passering vi er ute etter. Om du vet at dette er det, så vil man ha en klapp i gang. Hva? Den vil du klappe i gang der. Ikke hvis, ikke nå, ikke hvis vi, ikke hvis vi sammenligner, hvis vi sier at han passerte denne her siste gang, er den, og første gang på denne etter det, da får han en 5 minutters kjøring, så er det 20 km i timen. Men jeg har et annet forslag. Så jeg vil bare se på, så det blir interessant å diskutere. La oss sortere filen på tid. For tid er tross alt det mest viktige vi har. Men vi har en løsning nå, for det er bare legge inn ett bilnummer her, bare legge inn ett bilnummer her. Og det gjør vi veldig enkelt. Vi sier da update. Vi sjekker om han finnes. Hvis han finnes, tar vi update på tiden. Du slatter den gamle verdien automatisk. Hvis den passerer. Ja, nettopp. Så... Jeg vil ikke ta neste side her, da. Hva er det du heter igjen, hvis du kom? Per. Per? Ja, det var et godt forslag. Pers løsning. Det er... Dersom regnummer finnes i en fil, oppdater tidspunkt. Da gir vi på en måte belaffen i flere passeringer og sånne ting, sant? Hva vil det bety for oss her? Det betyr at UR 1, 2, 3 ligger øverst her. Og situasjonen gir seg sånn ut. Nei. Det går fint. Vi ser på UR 1, 2, 3. 100, finner den her på 110. 10 minutter, vi sletter de to. Sett E2, kommer inn her med tidspunkt 100, finnes ikke her, greit nok. UR1 kommer inn her med tidspunkt 110, så kommer han inn med tidspunkt 115, og da tar vi bare 110 her, og erstatter med 115. UR2 kommer inn ved tidspunkt 112 og kjører ut ved tidspunkt 135.
Men da har vi allerede gitt bot til han her. UR1. Vi finner han her. Han er pluss 5, det er bot. Og så fjerner vi han der, og fjerner han der. UR2 kommer inn med 112, kjører ut med 135, det er greit. Fjerner vi. Og så kan vi oppdatere fil på det tidspunktet her. Men etter klokken 110, så kan sette 2 fjernes. Så igjen i mellom kan du fjerne de som bare har kommet inn i en gang. Den løsningen tror jeg funker. Slett. Bilnummer etter passering. Fra boks 1 og 2. Rydd opp. Fjern. Gamle fra boksen. Da er oppfylt loven om å fjernes. Så han har sett det to må fjernes når klokken blir 110. Nei, du er en som skal gi bort. Han kan ikke fjernes. Han må legges over igjen. Ja, men jeg sier at du fjerner de gamle passeringer fra, jeg kan kalle det reg 1 og reg 2, men de skal selvfølgelig legge ned. Etter en duell fast registrering av fondsbeskrivelse. Det vil vi helst. Hvordan skal vi slette den i tidspunkt 110? Jeg tipper at ja, for hver gang klokken kommer til et nytt tidspunkt, altså nytt minutter, sier de greiene bare minutter, hele minutter. Så hver gang vi kommer til et tidspunkt, så går vi gjennom begge filene, og så sier vi fjern uinteressant. Og det kan gjøre sånn ved hvert tidspunkt. Greg 1. Fjern tider mindre enn tidspunkt minus 10. Hvorfor det? Jo, la oss si vi kom til tidspunkt 110. Da kan vi fjerne han sette igjen, fordi at nei, han har kjørt fort. Mye tid han bruker det utpåsant, og vi må ha lovmessige grunner. Vi har ikke rett til å beholde han lenger. Han vil aldri kunne få noen bot. Og det eneste grunn til at vi registrerer det her, er å kunne gi folk bøte. Hva med reg 2? Vi har han med der XY5, som passerte ved tidspunkt 112. Det er omvendt. Det er fjern. Jeg sier fjern tider, men her så det er ikke postet av tiden. Nei. Tykker du? Trenger ikke. Nei, det trenger ikke. Da tar vi pause i kvarter, og så programmerer vi det her i neste time. Men du ser at det er ingen enkel løsning. Altså, på en måte det er enkelt, det har med fart og vei og tid, i form av grunnskole, eller ungdomsskole i hvert fall. Men når vi begynner å tenke på disse her tilfellene som kan skje i virkelig liv, sant?
da ser vi at det formelle problemet er bare en liten del av det hele. Det praktiske problemet vi skal løse, og det er det her. Men nå har vi kommet ganske langt, så nå tror vi har mulighet til å lage en god løsning. Så kan vi programmere den neste time eller i morgen, så blir vi ferdig da. Han begynner å fyre. This is you. Det er det.